God morgon. God morgon. Nu drar vi från Sapporo och ska vidare till ett hostel som ligger längre söder, närmare stora skianlägg som Rusutsu och Niseko. Och på väg så ska vi stoppa inom ett litet skianlägg där vi har hört från någon annan svenskar att det ska vara god snö. Så det hoppas vi blir riktigt bra. Oppholdet här har varit otroligt artig. För de som inte har sett det, vi har inte filmat så mycket för det har varit liksom chill stämning. Vi har vært på, ja, jeg minner veldig om et campliv, der alle hadde sin egen lille bås, som vi sov i. Og alle som bodde her gikk i samme uniform, med sånn, ja, brune chilleklær. Slik som gjorde på en måte alle var litt på samme nivå, da. Og det var utrolig artig å få på. Ellers, helt strål. Tip top. Vi er klare for en ny og bra dag. Da klarer vi! Asari, dagens mål. Forhåpentligvis finner vi noe ukjørt snø og litt bratte bakker. Så får vi se. Ja. Billig og bra. Håper vi. Det blir på en måte som et litet pitstopp mot det vi skal. Ja. Vi er på vei til Niseko-området. Nærmere bestemt Rusutsu. Kommer vi filme noen ting? Jeg vet da faen det. Nei, jeg tror det blir lite film herfra, for det blir bare en kort stopp. Ja, da sier vi hei da herfra. Ja. Og så spinner vi til neste plass. Nei, spinner ikke vi på en. Hallo, velkommen til oss. Til vårt nye hem. Jeg klarer ikke til å stå. Hva skjer da? Jævlig synd. Det er så jævlig synd. Her har vi gutta krutt. I teamdrakter. Gutta boys. Ja, health camp er sånn at den grunnades av Erik Alpers for sånn 2 dager siden, eller? 3 dager siden. Vi skulle äta nyttigt og kanskje trene litt ekstra på morgen og kveld. Men det har blivit seriøse greier. Vi har droppet all onyttig mat. Så som snacks. Så som pommes frites och hamburger och såna snacks. Och så kör vi på grönsaker och kött och fisk och allt vad det är. Det är good stuff. Ja, och är grejen då att vi bär de här dräkterna som ni ser. Som vi själva syns är otroligt sexiga. Med det så
Men det kom jo en liten kostnad for det da, det var at vi nå skal gå uvisst antall kilometer tilbake til resorten. Jeg anslår cirka 3. Vi tok en dum sving under et gjerde, og så endte vi opp med å følge et spor som ledet oss ganske langt på vilspor. Men det har vært en fin kjøring i stedet. Ja, fantastisk kjøring. Ja, men da... Da dør kameraet, da dør mobilen, og da er det bare å traske tilbake til resortet. Så ses vi der. Det gjør vi. Ok. Det er nesten død. Ok, hva er situasjonen her, Eddie? Ja. Thank you, arigato! Thank you! Så blir det bare lost i Japan. Hva skal jeg sitte foran da? Er det plass med tre her da? Oi, oi, oi! Rusutsu ski risotto! Rusutsu ski risotto! Ja, arigato! Det her er lett, ass. Nå har vi hatt en mer morsom situasjon. Da har vi fikset en gratis buss fra langt ut til ingen sted. Så nå var det altså. Dagen blir bra. Ok, rolling, vars. Hva ser gjennom dagen? Riktig bra. Det ser ut som bra stelle. Det er definitivt det største vi har stått i til nå, tror jeg. Så det har vært utrolig mye å ta av. Og bra snøhet i slutten. Absolutt en plass å anbefale. Ja, absolutt. Ja, og servicen da? Hva? Ja, servicen den er veldig, veldig bra. Både av de som jobber her, og de som bor ved siden av resortet. Fordi det hadde seg slik at vi ville kjøre litt bra snø på slutten. Og da måtte vi hoppe under noe gjerne og sånn, og det viste seg at vi kom ikke i nærheten av heisen i enden av bakken. Vi endte langt, langt ut på landet. Og der på en gård. 7 kilometer å gå fra gården. Minst. I en halv meter snø. Så vi hadde enten det, eller så hadde vi en bonde, eller han som bodde der. Han påstod at Potarobosso, det var veien å gå. Eller, ikke veien å gå, men han bestilte da en buss til oss. Så etter et par minutter med diskutering, hvor vi tenkte at shit, dette må jo koste noen penger, og vi har ikke så mye cash akkurat nå. Men etter da, hvor mange, ja, 10 minutter eller noe sånt, så kom det litt av kar puttrende langs veien. Som plukket oss opp og kjørte oss hit. Ja, så det var... Vi var så langt unna å gå. Bare midt i der, lenge før den bilen hadde kommet. Ja. Så jeg var jo... Altså, jeg hadde jo nesten skiene på skulderen. Ja, da ser vi 12 japanske flagg til... 12 av 10 japanske flagg til Rusutsu. Ja, i hvert fall på service og folk som bor. Ja. Det er kule fyrer. Ja. Det er fine folk her på gangen. Ja. Ja, men sier vi høyde herifra da. Ja. Tar vi dagen herifra. Takk. Sayonara! Sayonara!